at her ligger det mye gode råmateriale som vi skal videreutvikle sammen med støttepartiet. Her står jeg urolig og pendler mellom ja og nei. Om jeg var sju så skulle jeg ha fråga en chans på deg. Mitt mod forsvann med åren, hur ska jeg nu gå fram? Hur ska jeg ge mitt nummer för och efternamn? När jeg känner mig naken.